trøst nå bare. Ja da. Eureka! Jeg skrur og jeg mekker, tenker og grubler. Maskinene surrer og roboten snubler. For jeg finner gjerne ideer der ingen andre leter. Uansett hvilken dingsebomser, hva det nå en heter. For jeg vil bare reise, men ikke til Brønnøysund. Ikke til Paris, og ikke til Pavens hund. Jeg vil reise til svunne øyeblikk. Til oppfinnelsen av loffen og annet smykk. Det kan hende det skrangler, kan hende det bråker. Kan hende jeg skjønner takets måker. Men dersom jeg får se det som hendte i går, kan jeg rive meg i håret i noen flere år. For dingse, bomse, dingser, koblinger og bas. La meg skru meg ferdig, ikke plage meg med mas. Duppe, ditter, pakninger og skruer. Det som kommer først ut er hodet rundt luer. Muttere og skruer og deler fra en brødvoks. Alt kan brukes sammen med en gammel pakke voks. Det er noen ganger slitsomt å være genial, selv om noen synes jeg er splitt og pine gal. De som mener det, må gjerne mene det. Klumpe seg godt sammen, sitte der og le. For jeg vil heller spise napoleonskake sammen med keiserens egen make. For jeg skal reise tiden rundt og finne mye rart. Folkets vaffelrøre og den første spinat. Besøke den personen som slapp den første fis. Eller den som tok den første biten av en is. Dingse, bomse, dingse, koblinger og bas. La meg skru meg ferdig, ikke plage meg med mas. Duppe, ditter, pakninger og skruer. Det som kommer først ut av hoder uten lurer. Muttere og skruer og deler fra en brødvoks. Alt kan skru sammen med en gammel pakke voks. Det er noen ganger slitsomt å være genial, selv om noen synes jeg er splitt og pine gal. Det er tante Ågertuss og alle andre som måtte finne på å komme innom på en kopp kaffe. Ja da, ja, se det. Da tar vi. Ja da, gi meg den buksebuksen der. Jeg har huset fullt av smarte dingser. En evighetsmaskin som går på gamle blinser. Jeg finner opp det meste som skrangler og går. Og etterpå så vanker det en liten kaffetår. Dingse, bomse, dingse, koblinger og vas. La meg skru meg ferdig, ikke plage meg med mas. Duppe, ditter, pakninger og skruer. Det som kommer først ut er hoder uten luer. Muttere og skruer og deler fra en brødvoks. Alt kan brukes sammen med en gammel pakke voks. Det er noen ganger slitsomt være genial, selv om noen synes jeg er splitt og pine, dingse, bomse, dingser, koblinger og vas. La meg skru meg ferdig, ikke plage meg med mas. Duppe, ditter, pakninger og skruer. Det som kommer først ut er hoder uten luer. Muttere og skruer, deler fra en brødvoks. Alt kan brukes sammen med en gammel pakke voks. Det er noen ganger slitsomt å være genial, selv om noen synes jeg er splitt og pine, splitt og pine gal.
dingser, bumser, dingser, plukninger og rask. La meg skrive ferdig, jeg har en mass. Tippe, pakninger på skruer. Det som kommer først ut den hoder og du lurer.